heftig det. Skal du ha den der formen fortsatt, eller? Ja, den kan vi jo bruke på nytt. Ja, kan lage flere. Ja, det går bare litt i dag. Leo, hva driver du med? Forsvann! Han skrev ikke så bra på fotoen. Det er bedre nå. Han slegger litt. Fy faen I helvete. Var det bra? Rett for deg, hva? Han skulle inn. Jeg har kjørt med det, da. Nå må du ikke gjøre det. Ja, den funker. Den funker. Hvilken vei gikk du? Den må du gjøre. Nei. Åh! Enda et offer. Kom med denne da. Ja. Du vet, så fortsatt på cammen. Hva skjedde da? Du har noe som kastet en spelt på. Kommer at det Danny, tenker jeg. Klarte du det? Mm-hmm.